Og det var faktisk slutten av kapittel 1. En kort oppsummering er: verktøykassen som du finner på venstre side består av mange forskjellige verktøy. Disse verktøyene har en snarvei, og det finner du der. Det kan være lurt å prøve å memorere. Klikker du på et verktøy, forandrer verktøyinnstillingene seg over. Hvis du noen gang klusser for veldig mye med dem, og du finner ut at herregud, dette fungerer ikke som det burde, så er det bare å trykke høyreklikk og trykke Reset Tool eller Reset All Tools hvis du trenger å gjøre det. Til høyre har vi Panels eller paneler. Her er det mange forskjellige viktige verktøy du trenger å kjenne til. Og husk at du alltid kan justere og forandre hvordan Photoshop ser ut hvis du har lyst til det. Og klusser du det for mye til, så er det bare å gå opp til her, preset-vinduet, og velge Essentials. Eller et eller annet sånt som det. Eller Color and Tone, eller Video, eller hva som måtte passe. Helt i toppen har vi menyen. Veldig enkelt. Her har du Open, nytt vindu-kommando. Og så har du applikasjonsmenyen, som er veldig grei. Snarvei til Bridge. Her har du disse her. Show Guide, Show Grids. Alt mer om dette senere. Og det var egentlig et kort sammendrag. Håper du fortsetter i neste video. Da skal vi begynne å lage et nytt dokument i Photoshop.